I oppgave B så får du oppgitt at en funksjon g er gitt ved g av x, lik ax i andre pluss bx pluss c. Ok, så det er den generelle. Det er faktisk akkurat det vi holdt på med ned her. Hvis vi bare erstatter g her. Nei, sorry, erstatter f med g. Så har vi akkurat det vi drev på med. Vi skal bruke cos til å vise at bunnpunktet på grafen til g har koordinater x-verdi lik, så x lik minus b over 2a, som er det vi holdt med her, og at den da får en y-verdi på akkurat det her. Ok, siden vi har kommet ganske godt i gang med det akkurat her, så vil det her bare være x-verdien, altså x lik b minus 2a, og det her skal da være g av minus b over 2a, som da blir det her, bare med x bytta ut med minus b over 2a, så det blir a ganger minus b over 2a. Jeg er på riktig spor, ja, tror du. Pluss b ganger minus b over 2a pluss c. Så da får vi a ganger, så vi har noe negativt oppi de andre, så det blir jo bare det positive med eksponenten distribuert, pluss, ja, det blir minus b i andre delt på 2a pluss c. Da har vi a b i andre delt på 4a i andre minus b i andre delt på 2a pluss c. Så da blir lik, vi kan stryke den a-en her mot den eksponenten. Og da står vi med b i andre delt på 4a minus b i andre delt på 2a. Vi kan skrive 2 her og gange 2 her, så får vi 4a i nevner her også, pluss 4ac delt på 4a. Da har vi bare gjort om det her til en brøk med 4a i nevner. Og da får vi b i andre minus 2b i andre. Det blir minus b i andre pluss 4ac. Og det var jo akkurat det vi var ute etter her. Så det her er jo da bare en x-verdi. Så vi har x lik minus b over 2a. Og vi har en y-verdi på da g av x, som da skal være g av minus b over 2a, som vi fant var lik minus b pluss 4ac delt på 4a. Og det var akkurat det vi hadde lyst til å vise, men nå har vi vist det for hånd. Kanskje litt overkill, men jeg tenkte kanskje, mens vi først holdt på, vi har jo allerede gjort så mye her fra forrige video. Men vi kan selvfølgelig også gjøre det samme med CAS. Så hvis vi bare sletter litt av det vi har gjort hittil, så sier vi at g av x skal være lik a gange x i andre pluss b gange x pluss c. Da har vi den. Og vi ønsker å finne x-koordinaten til bunnpunktet, eller bunnpunktet finner vi jo når g derivert av x er lik 0. Kanskje vi skal sette i solve i stedet. Sånn, da får vi x lik minus b over 2a. Og da ønsker vi bare å finne g av minus b over 2a. Så g av høyre side i den ligningen her. Her har vi en ligning med x på venstre side og minus b over 2a på høyre side. Right side 3. Og da får vi y-verdien minus b i andre pluss 4ac delt på 4a, som var akkurat det vi var ute etter å finne.